New shit. Avec les nœuds futurs. Estás lo más de tu esposo. Un hombre de despedir.
one. That's you. The flu? You didn't enter your bag. You know that? It's too late. Ja, det er batterier i en sånn der Narvesen-pose inni der. I en sånn Narvesen-pose er det batterier. Kan jeg vente litt? Kan jeg bytte batteri? Jeg bare spør han. Jeg tror det går. Jeg tror det holder. Det går bra. Det går bra, Vegard. Skal han bytte ultra?